Ja da. Jeg skal snart hjem igjen til den. Vi begynner å bli dårlig med bakken her. Så fikk du den i motoren? Ja. Fikk du den i motoren? Jeg vet ikke så særlig sunt. Hva er risten? Ristemekanikk hans, AS-ene. Motoren som er sånn, eller? Jeg tror den blir det. Jeg ser det. Jeg har bøyd drivvokkeren. Jeg vet ikke, den er ristet her. Den er ristet her. Se på høyre bak. Jeg ser det. Venstre bak. Den har vært sånn lenge, da. Den er ikke noe farlig, den kan du bare kjøre i fil, da. Nei, det var dyrt. Jeg vet det. Det er ikke noe farlig, han sitter på buksa i der nå. Nei, det er jo ikke. Det var sånn. Det er jo møkk. Det går ikke av i vaskningen. Det er møkk i skuttet. Det er ikke noe oljegreier. Bytte en batteri, da. Hva er det du driver med da? Vanningstid. Ok. Gjør du det? Han har formen, da, at du elsker noe. Hallo. Ja. Ja, ok. Greit det. Ja, vi snakkes igjen.